Hva er det fineste du har sett i dag, da? Skjellene mine. Da-da-da-da! Velkommen! Ja, Isabella, da kan du se her, da, sånn at du lærer og kan filme litt for meg i fremtiden. Det første du må gjøre, du må slå på kamera. Og så er det viktig å ha lys. Så her oppe, så tar du og så skriver du den frem, sånn. Prøve. Sånn, ja. Helt perfekt, Isabella. Nå har du lyd og bilde. Og så hvis du skal justere på lyset, så kan du først sjekke ISO-en. Den er på 100. Det er fint nå. Og så kan du justere her. Ser du at tallet der flytter på seg når jeg skrur. Og så ser du den røde der som beveger på seg. Ser du at den røde, nå flytter den seg til høyre. Da er bildet litt overeksponert. Du kan også ta og rekorde siden mamma står der og filmer. Ja, det går fint sånn der. Ja. Men hvorfor er det sånne der? Ja, og der ser du at det er sånne striper. Så det vil si at hvis du kan skru den litt grann sånn her til venstre, så forsvinner det i zebra-stripen. Det vil si at du har fin eksponering nå. Og så bruker du en digital linse nå, objektiv. Så det vil si at den har autofokus. Så det er egentlig bare å trykke på den knappen der. Den røde knappen der. Så bare trykker deg på den. Ja, en gang til. Sånn, nå rekorder du. Ja, og hvis du tar det sånn til høyre nå, så tar du... Du kan godt ta en pen slash tilt og filme Liliana. Hei! Så kan du ta en pen tilt og filme mamma. Og med hodet hennes. Jeg synes det er best å filme Liliana. Hei! Det ble jo veldig... Sånn, da kan du det mest basic, ja. Hei! Ja. Så det som er, Isabella, nå lærer jeg deg litt å filme, så kan du filme litt grann for meg i fremtiden av og til. Hvis du har lyst. Mhm. Ja.